in the spot. The booty bigger weight, but she on the fly. Boy, Drake, I got some now. Top jeans, tatted too, cause I'm rock, rock. Gang of money, opened up. Yeah, I'm running through these halls like Trano. I got that devilish flow. Rock and roll, no halo. We party rock. Yeah, that's the cool that I'm rapping on the rise to the top. No letting. Every day I'm shuffling, flippling. Push it, push it. Tell you the story of who I am. So many
svam, ställa fram, namn god lans. A sorts for hos kvam, snarare si och fans. Me, er ej för skriver, middle age. Jump from stand, it's not rage. Burnt and slack, me read a page. I'm gonna step, I fucking take. Not so fast, hit that break. Man har to sommer, I don't belong. Sorry for lane, you whistle long. And this is my only first song. Beat my me, rap on me. Check out my friend, you feel. Take a chill pill, every night's a night. And I dream in chat, that kills hip hop. Find myself at the start, please. Remember I got it in the face. In the middle of nowhere, can't remember how I got. There's ring, things that I can't go back. Prepare to attack and strike the slide. The famous needle in the motherfucking haystack. Streets so cold, a world of wolves leads where you go. I'm on my own, it's time for the U-turn. I told my mind, can I find my way back? And if I find my way back, I will just return to the same crap. I don't want to do that, I should not throw that the same crap. But in this total race, I managed to win my last lap. I want to tell you something, the whole world is not my slave. Not but it's so far away, and I will always say that I suffer every day, but at least through drugs and not do drugs. Sist ut, det et band på fem, og de heter Five, faktisk. Og det består av han Erik fra 9. klasse, han på slagverk. Og så har du han Adrian, som første gitarrist. Han fra 7. klasse. Så har du han, Håkon fra 9. klasse. Han andre gitarrist. Og så har vi, han Edwin på, som bassist. Han går i 9. klassen. Og så har vi jo Cecilie fra 9. klasse. Og det var faktisk hennes idé at de skulle melde seg på UKM. Så det der kan dere takke ord for. Det er godt å få litt skryt her når man står her. De henter inspirasjon fra det amerikanske bandet Avenged Sevenfold. Så de gleder seg til å framføre sangen Californication i kveld. Så her de fem fra Five. Som alle år, så har det også i år vært vanskelig å finne ut hvem som, å bestemme hvem som skal gå videre.
Og, men etter litt slossing og litt lugging og litt sånn forskjellig mye slossing. Steinar holdt på å snu og kjøre hjem, men klarte å holde han igjen. Så har vi funnet ut hvem som skal gå videre. God kveld, folkens. Jeg må først si at dette blir jo kjempespennende, men folk lurer på hvorfor jeg er her. Altså, jeg er utkalt på vegne av ordføreren, så skal jeg få lov til å videreformidle hvem som går videre til fylkesfinalen på ungdommens kulturmønstring her i kveld. Og jeg er da leder av oppvekst- og kulturutvalget i Sørøysa, og jeg heter da Jan-Erik Nordahl. Men først så vil jeg få takke jo Anie for en utrolig flott konferansier, så jeg synes vi skulle gi henne en særdeles fin applaus. Takk, Anie! Og så må jeg få si at jeg er utrolig stolt over den ungdommen som har fremført alle disse musikalske innslagene og de kunstriske. Jeg har vært ute og sett, og det var flotte kunstverk. Men jeg skal ikke da dra det her ut. Jeg er like spent som deltakerne. Hvem er det som går videre? Og hva har juryen kommet fram til? Så skal vi se her. Ja. Da sier de at de har skrevet som følge. UKM Sørøysa. Følgende innslag går videre til fylkesmønstringen på Finnsnes 13. til 15. april 2012. Og nummer 1 er det Amanda Østrøm, og det er innenfor kunst. Russevågen foto. Altså, der var det innenfor kategorien kunst. Og nummer 2, Michelle Bakkehaug, digitalt bilde. Og tredje, det er Silje Gundersen, Candy Skull Akryl College. Ja. Ja, og da er vi kommet til finalen, da er det scene. Da er det han, Kenny Kem Maradona. Og den femte, og nest siste, er dere spent? Ja! Det er jo Leni og Ida Turning Table. Og da er vi kommet frem til den siste. Og da er det sånn det bruker å være på TV-en. Det bruker å dra litt ut og liksom sånn her. Skal vi... Det var spennende det her. Ja. Nei, fine! Kalifornien! Takk skal dere ha! Få fram den som vann, så kunne vi gi dere en applaus. Takk skal dere ha.